Hei, da skal vi se på oppgave 4.1a. Oppgaven er å finne den deriverte. Og husk, vi har to måter å uttrykke den deriverte på. Enten del f del q, legg merke til den borden der, uttrykkes ved hjelp av del. Del f del q er lik f prime, altså f merket av x. Begge disse uttrykkene her representerer den deriverte av funksjonen f. Det skal ikke stå x der, men det skal stå q. Tre, to, en, kjør! Hei! Da har vi kommet til oppgave 4.1a, hvor vi da skal finne den deriverte av en funksjon f av q. Den deriverte uttrykker vi gjerne ved hjelp av denne notasjonen her, del f del q. Denne bokstaven foran der uttrykkes gjerne del, del f del q. Og det står for en liten endring av f av q, dele på en liten endring av q. Og en alternativ notasjon, en kort notasjon, er jo denne her, hvor vi da skriver f med en prime på, som også representerer den deriverte av f i punktet q. Og husk nå da at tolkningen bak den deriverte er stigningstallet til tangenten på grafen til f i punktet q. Oppgave i her, så har vi fått oppgitt et nok så generelt uttrykk. F av q er lik aq opphøyd i nte. Her er ikke meningen at dere skal komme på hva løsningen er. Her er meningen at dere skal sjekke i kompendiumet for å finne formelen for den deriverte av et sånt uttrykk. Formelen er gitt sånn som det her, del f del q, som er da lik f prime av q, er lik. Og da skriver vi gjerne del del q, og så putter vi uttrykket inn i parentesen her for f. Sånn. Kommer ikke til å skrive den dobbeltnotasjonen der heretter. Jeg kommer til som regel bruke den notasjonen der, men av og til så vil jeg bruke kortnotasjonen f prime. Del del q av aq i nte er lik a gange med n gange med q opphøyd i n minus 1. Så potensen har blitt 1 mindre. Denne formelen er utrolig viktig, og hele denne øvingen her, hele denne øvingsdagen her, handler om å bruke denne formelen her. Og vi skal se at noen ganger så er det ikke sånn å bare bruke formelen, for ofte så må vi skrive opp og gjøre om et uttrykk slik at vi får det på den formelen her, aq i nte. Denne setningen er så viktig, eller formelen er så viktig, at den kalles gjerne for hovedsetningen, eller hovedformelen. For derivert, eller for derivasjon. Ok, dette er et eget produsert navn som vi har brukt, bare for å trykklegge at denne formelen er utrolig viktig. Nå skal vi da bruke den formelen her for de tre neste oppgavene. La oss se hva det blir. Oppgave 2. Da har vi gitt f av q er lik 3q i femte. Vel, greit. Del q av f er da lik, og så setter vi inn for f. Tre q i femte. Sånn. Vel, a'en er 3, q er q, 5 er n. Så da kan vi sette inn for a'en. A'en, det blir da 3.
N er 5, så da blir det gange med 5. Gange med Q opphøyd i 5 minus 1, som er 4. 3 ganger 5 er 15, så dette blir 15 Q i fjerde delen. Oppgave 3. F av Q er lik 3 delt på Q over 5. Da får vi del Q av F er lik del Q av 3 delet på Q i femte. Men æsj, her er jo Q'en i nevneren. Det har vi ikke her. Hvordan skal vi komme oss videre herfra? Her må vi omskrive, og det var det jeg da påpekte i starten her, at ofte så har vi ikke det på den formen her, men kanskje vi kan få det på den formen her. Er det noen som husker navnet kjelleromskriving? Ja. Q i femte er det samme som Q i minus femte. Så da kan vi skrive her, del Q, 3 ganger Q opphøyd i minus femte. Fordi dette kalte vi for kjelleromskriving i potensregning. Ja, nå kan vi bruke en, for nå er da A er da lik 3, Q er Q, og N er minus 5. Så da får vi 3 ganger minus 5, ganger Q opphøyd i minus 5, minus 1. Sånn. Men det blir minus 6. Og dette blir minus 15. Så vi får nå minus 15, Q opphøyd i minus 6. Og da har vi fått svaret. IV, eller 4. Da har vi at F av Q er 3 delt på tredje kvadratrota av over Q. Alright. Så da har vi del F, del Q, er lik del Q over tredje kvadratrota av Q. Sånn. Ja, dette er i hvert fall ikke på denne formen her. Hvordan skal vi få bort kvadratrota? Vel, stemmer det? Det er noe som sier at en kvadratrot er egentlig bare en potens. Nemlig, siden det endte kvadratrot her med n lik 3, så blir det en tredjedel. Så da får vi del Q, 3, og så Q opphøyd i 1 delt på 3. Det er det samme som tredje kvadratrot. Så da har vi begynt første steg med omskriving. Men vi er enda ikke i boks, for vi skal jo ha A, Q i N, T. Så nå må vi gjøre kjelleromskriving igjen. Da får vi minus der oppe. Sånn. 3 ganger Q, og så blir det minus 1 tredjedel av. Nå har vi på formen vi trenger. A er 3, Q er Q, og N er minus 1 tredjedel. Så da får vi 3 ganger minus 1 tredjedel ganger Q minus 1 tredjedel, som er N, minus 1. Hva får vi da? 3 ganger 1 tredjedel med minustegn foran, det blir, her kan vi de to stryke hverandre, så sitter jeg med minus 1. Ganger Q, minus 1 tredjedel, minus 1, det blir minus 4 tredjedeler. Sånn.
Minus 1 der gange, den kan vi bare fjerne, så det står minus. Skal vi da prøve å skrive den her som en nth kvadratrot, da vet vi at dette her er tredje kvadratrota da. Av q minus fjerde. Som en, igjen da, vi kan jo skrive det her som minus 1 dele på tredje kvadratrota av q i fjerde. Det ble litt dårlig her. Tredje kvadratrota av q i fjerde. Dette er bare potensomskrivingen. Ja.